at vi bare kav, kav, kav. Vi venter på noe som aldri vil komme. Så de gir deg løfter som er forstendig tomme. Hvis det starten ikke kommando, kommer alt i kraft, kommando. Hvis det starten ikke kommando, kommer alt i kraft, kommando. Så hva vil jeg ha? Jo, de vil ha med. La tankene tømmes og se hva som skjer.